Jeg har ikke gjort det her på ganske mange måneder nå. Nei. Men velkommen til dagens vlogg. Jeg har en veldig spesiell vlogg i dag, fordi det er 8. mars. Det er kvinnedagen. Hurra, gratulerer med dagen, kvinner! Ikke minst så skal jeg gå for aller første gang i tog. Ja. Du har gjort det før. Jeg har gjort det før. Men har du noen tips til hvordan man skal gå i parole? Altså, gå i takt med de andre, skrik høyt, vær sinna. Jeg barberte mine armene i dag morges, var det dumt? Det var dumt. Det var synd. Skal jeg brenne BH-en før jeg drar ned? Finns kanskje noen extensions? Det her er jo været ute nå. Det er så, ja. Det har vært så fint, og så skal det bare snø. Titta her! Men ja, så nå skal jeg altså ut og trosse snø og kulle og alt det her, og ikke minst public humiliation, for jeg skal ha med meg kamera, jeg skal vlogge, jeg skal klare det. Jeg skal klare å lage innhold til en vlogg. Ja, men jeg tuller litt, men det viktig å sende en tanke til kvinner som har det verre enn oss. Det var veldig fint sagt. Til ettertanke. Til ettertanke. Vi har det ganske bra her i Norge. Selv om det er noen politikere som det trenger litt oppfriskning i teorien sin. Ja. Og jeg mener jo noe av det viktigste valget du tar, det er jo hvilken mann du velger å gifte deg med. Let's do this! Jeg har så lagt til selv om jeg så litt ut på meg kommer og klarer å finne meg. Noen jeg kjenner. Parola har vi bestemt oss for. Her var det masse forskjellige ting. Kjellene, kaffefinger, og vi litt langt bak. Jeg tror det her et langt sted. Faen, så jævlig organiserte vi kvinnfolk her. Det er mennesker som bare, jeg skal stå her, ja. Vi kjører der. Hallo. Bak her var det kjempemange. Nei, der er den. Kanskje så gå bak den parolen, jenter som klarer å kle på seg. Ja. Er det feministfloka? Det er ikke feministfloka. Jeg vet ikke hva som er forskjell på denne vanlige floken, men vi står og tar hverandre hendene, så vi er på styrke. Jeg er på styremøter. Så det er kvinnetoget minutt for minutt, men vi er på vei nå ut av Jungstorget. Tok tre og en halv time. Tok tre og en halv time. Hadde det her vært NSB, så hadde vi vært på Gjøvik nå, tror jeg. Nei, vi hadde måttet holde bak alle pengene våre og vært på Nationaltheatret hvis det var NSB. Jeg har kanskje mensen, men det er ikke derfor jeg er så sinna. Herregud, podcast. Jeg elsker Ramir. Det er den morsomste halvparten av verden. Kanskje ikke så morsomt å se, bare going. Jeg tror vi er på vei til Stortinget nå. Jeg er litt usikker på det her. Det er første gang jeg går i tog. Vi klarer oss å komme til oss til Stortinget, tror jeg. Vet ikke. Nå skjedde det. Nå skjedde det. Nå skjedde det. Gå hurtig, jenter! Gå hurtig! Shame, shame! Vi kom oss ikke til Stortinget. Ja. Dette er det beste forslaget man har til henne. Norge dårligste feminist. Nei, mange venner mine. Der kommer de! Fort der, fort der, fort der! Fort der, fort der! Der. Nå var jeg kommet hjem. Å nei, du har fått den. Da var jeg kommet hjem, og jeg må si at jeg er veldig glad med hvordan denne 18. mai utartet seg til å bli. 18. mai. 18. mai. Det var gøy å gå i tog, men det var kaldt. Så var det som Susanne sa før vi dro, tenk på de som ikke har det så bra. Det er en tid til ettertanke, så det prøvde jeg å tenke litt på.
før vi ble dratt av gårde til å dratt av gårde for å drikke litt prosecco da. Men det går bra. Vi måtte feire. Så, takk for at du så på. Det her var en ytterst sjelden anledning at jeg lagde vlogg, men det var jo litt hyggelig. Jeg håper du likte vloggen. Hvis du har gjort det, så sleng en kommentar. Hva var det du gjorde på kvinnedagen? Kommer det til å gå i tog noen som helst gang? Det håper jeg det gjør. Det var gøy. Jeg håper det. Også de flytter kvinnedagen til juni. Det hadde vært veldig behagelig, egentlig, når jeg tenker over det. Ok, tusen takk. Ha det bra.